Mitt navn er Johan, og jeg har som jobb INT. Til vanlig nå så spiller jeg for Ranheim sitt e-sportlag og YouTuber. Onsdag 3. juli så er jeg nemlig på Storsjøgruppen i Østersund og har muligheten til å spille mot nettopp deg i FIFA. Det er mellom klokken 12 til klokken 4. Da ses vi på Trøndertunet, på Østersund, på Storsjøgruppen. Johan er klar. Er du klar? Jeg gleder meg til å se deg.